Takk, president. Komiteen er omforent om betydningen av at Stortinget involveres i arbeidet med støtten til Ukraina de kommende årene, og herunder også fordelingen av støtten mellom ulike formål. Og president, komiteen understreker i innstillingen at det er viktig at det også kan gis støtte som ikke er ODA-godkjent som bistand for å sikre tilstrekkelig fleksibilitet i støtten til Ukraina. Kan statsråden bekrefte at hun stiller seg bak dette, slik at man kan sikre tilstrekkelig fleksibilitet i støtten? Statsråd Tvinnereim. President, regjeringen og Stortinget er klart omforent om behovet for den type fleksibilitet. Og det er, som utenriksministeren også redegjorde for, noe som anses og verdsettes høyt fra våre samarbeidspartnere internasjonalt. Jeg kan bekrefte at hvor mye som kommer til å ODA-godkjennes av denne pakken, det er fortsatt uklart, og dette er noe vi vil ha en tett dialog med Stortinget om.